Vet du hva som skjer hvis du sitter i en bil og et lyn treffer bilen? Den elektriske strømmen fra lynet kommer til å gå gjennom metallet ytterst på bilen, gjennom hjulene og ned i jorda. Hverken bilen eller menneskene som sitter inni den vil ta noen skade. Grunnen er at metall er en leder, mens det innenfor metallet er stoffer som virker som isolatorer. Det finnes også stoffer som er en mellomting, og disse kalles halvledere. Strømmen velger alltid minste motstands vei, altså å gå gjennom stoffer med lav resistans. Stoffer med lav resistans kaller vi ledere, og dem går strømmen lett gjennom. Når resistansen er stor, kaller vi den isolator. Vi setter gjerne grenser ved at isolatorer skal kunne beskytte oss mot å få støt. For eksempel er plastikken på en ledning en isolator, mens metalltrådene inni er ledere. Nesten alle metaller er gode ledere. Dette kommer av at atomene er organisert på en måte som gjør det lett for elektronene å bevege seg fra ett atom til naboatomet. Gass er veldig dårlig til å lede. Vann kan også lede strøm, men er ikke i nærheten av å lede like bra som metall. Hovedgrunnen til at det kan være livsfarlig å komme i kontakt med vann som det går strøm gjennom, er at det kan treffe så stor del av kroppen. Det er ikke bare stoffet som avgjør hvor stor resistansen i en ledning er. Hvis vi ser på metalltråd, så er resistansen avhengig av tre ting. For det første er det noe vi kaller resistiviteten, som kommer an på stoffet. For det andre blir motstand større jo lengre tråden er, og for det tredje blir motstand mindre jo større areal et tverrsnitt av ledningen har. For å forstå dette, la oss prøve å sammenligne det med å pumpe vann gjennom et rør. For det første har stoffet noe å si. Det er lettere å pumpe vann enn for eksempel honning gjennom et rør. For det andre må det mer energi til for å pumpe vannet gjennom et langt rør enn gjennom et kort. Når det gjelder den siste, tror jeg kanskje det er lettest å forstå for strømledninger. Hvis vi har to like lange ledninger der B sitt tverrsnitt har dobbelt så stort areal som A sitt, og spenningen er lik, vil elektronene bevege seg like fort, men dobbelt så mange elektroner passerer gjennom tverrsnittet til B per sekund, og derfor vil B ha dobbelt så stor strøm som A. Siden resistans er spenning delt på strøm, vil B ha halvparten så stor resistans. Noen stoffer får større resistivitet når strømmen øker, og dermed større resistans, mens andre får mindre resistivitet. Dersom resistiviteten til et stoff er konstant, så sier vi at en gjenstand er en ohmisk motstander. Dette er tilfellet for de fleste metaller ved romtemperatur. Formelen spenning er lik resistans ganger strøm er veldig nyttig å bruke på ohmiske motstandere, og den har fått et eget navn, Ohms lov. Om for eksempel du skal sende en strøm på 10 ampere gjennom en ohmisk motstander med resistans på 5 ohm, må du ha en spenning på 50 volt. Noe av det mest interessante å forske på for fremtiden, er hvor liten man kan få resistansen til å bli. Hvis det hadde vært mulig å oppnå en resistans tilnærmet null, så kan man ifølge formelen få så stor strøm man bare vil med tilnærmet null spenning. Et slikt stoff kaller man for en superleder. Allerede har man oppdaget noen stoffer som er superledende ved veldig lave temperaturer. Når man kjøler dem ned vil resistansen avta jevnt, men så plutselig hoppe helt ned til null. Utenom til forskning har man ikke hatt noe særlig nytte av superledere, siden de er avhengig av temperaturer langt under 100 minusgrader. Foreløpig har de først og fremst vært stilige å se på, fordi det går nok strøm gjennom dem til å skape et magnetfelt som kan få en magnet til å sveve. En oppdagelse av stoff som kan være superledende ved romtemperatur, om de i det hele tatt finnes, ville vært revolusjonerende. Sheldon Cooper i Big Bang Theory forsker på superledere, og drømmer om å vinne Nobelprisen i fysikk. Han er oppkalt etter Leon Cooper, en nobelprisvinner som blant annet har forsket på superledere. Superledere er en viktig del av LHC, The Large Hadron Collider, som bruker superledende elektromagneter til å akselerere partikler som skal kollidere. LHC brukes til blant annet å forske på The Big Bang, og det var ved bruk av denne at man oppdaget Higgs-bosonet i 2013. I neste episode kommer vi mer inn på hva som gjør at noen stoffer har bedre ledningsevne enn andre, og på hvordan ledningsevne endrer seg med temperaturen. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.